Vi lager innhold som utfordrer makt, som berører folk, som til og med endrer lover på sitt beste. Tenk hvor mye kjærlighet vi alle kan vise sammen. Men den journalistikken der, den blir nesten ikke sett hvis ikke vi lykkes med produktet og måten vi møter leserne på. Så de som jobber med produktet i Aftenposten, de får være med i noen av de aller mest krevende og spennende prosessene. Det er litt sånn vinn eller forsvinn med digital produktutvikling. På en side så skal du prøve å sørge for at produktet konkurrerer med de aller beste i verden, som er ekstremt gode på å manipulere psykologien din og få deg til å bruke produktet nesten som besatt. Men på en annen side så har vi jo vi et oppdrag som handler om mye mer enn å bare engasjere og underholde. Det vi baserer oss på er jo en modell der hvor folk opplever å over tid bli bedre mennesker og mer opplyste av å ha et abonnement. Vi prøver hele tiden å lære og grave i hva er det egentlig brukernes behov er, og hvordan kan vi levere bedre på de. We have this huge responsibility of telling people what's actually happening, and sometimes you have a window of seconds to kind of like give that to users, otherwise they drop and they're gonna go look for it somewhere else. There's always a new event, there's always a new kind of urgency, there's always a new reading habit that we have to cater to, so it requires us to stay on the ball all of the time. So what we know matters a lot less than our ability to learn. That's fascinating. Yeah, I think that's really makes me grow. Så som vi jobber, så jobber vi veldig tett og kryssfunksjonelt med designere og med produktutviklere og journalister. En viktig greie for meg som utvikler er at jeg kan forstå hvorfor vi lager ting. Så hvis man får da være med helt fra idé til implementeringen og kan da se hvordan leserne reagerer på det, da, det er veldig, veldig givende. Jeg fikk tilbakemelding etter at jeg jobbet i Aftenposten i et par måneder, så var det sånn, ja, du må tørre å gjøre litt mer feil. Og det er veldig stort rom for å teste ut ting, da. Og man er ikke alene. Jeg tenker at det aldri har vært en mer spennende tid å jobbe i pressen og mediebransjen enn akkurat nå. Vår demokrati er under unprecedented assault.